det er jo kjekke folk da, men det kan jo oppstå litt artige episoder da. Dette var en neger som var kommet til Norge. Du har ikke lov å si det, men si det for deg. Ålstasjon. Ja, og han var blitt langtransportsjåfør. Så hadde han en tur til Finnmark, trang der med tilhenger, stappfull med sånne negerboller eller koker. Og dette var om vinteren. Han kom opp på Finnmarksvidde, da var det klinkende isen, og han var jo ikke vant til å kjøre på slikt før. Så han kjørte til veien, og traileren velta, den lå strødd i veibanen med sånne boller, og han lå bevisstløs ved siden av. Og da kommer han Ante med snøskuteren sin, vet du, og ser dette her. Han stopper opp, hopper av og begynner å tråkke på disse bollene. Han var helt galt. Så han blir på det verste da. Så kommer Mattis med sin snøskuter, og han kikker på han og sier, men hva i svarten driver du på, mann, til å gå helt ifra vettet her? Fra vettet? Du må komme og hjelpe meg her. Du må tråkke som bare det. Ser du ikke allerede en ser klekt ut her, sant?